Velkommen til en helt ny video! Ok, så i dag så er også en Halloween-video. Og i dag så skal jeg gjøre en video hvor jeg har fått inspirasjon fra noen andre YouTubere. Og det er ikke det norske som har gjort her, tror jeg. Men jeg har sett på amerikanske og engelske, altså utenlandske YouTubere. Så vi har gjort sånn her, og det er Red Hood med sånn kutt i ansiktet. Jeg vet at det her ikke er den beste røde hetta jeg finnes der ute, men det er en hettegenser. Og jeg hadde ikke noe annet, så det får bare bli det. Så ja, jeg skal egentlig bare lage sår som ser ut som at den ulven har liksom scratcha hele trynet og sånt der på å si. Så jeg skal bruke liquid latex, det er det jeg brukte på den andre looken også for å få sårene. Så ja, jeg tenker jeg bare speeder opp for å få det her til å bli mest mulig interessant å se på, håper jeg. Men sånn her ser liquid latexen min ut, den er fra Party King. Da kjører vi! Is it what do you see as you twist the tiles beneath our feet? Å bruke en kost du ikke bryr deg om. Fordi den her bryr jeg meg ikke noe om. Den her bruker jeg aldri, så jeg tenkte at, for den blir ødelagt når du har puttet latex på den, med mindre du vasker den med én gang. We'll be right back.
Den her Halloween-looken. Jeg håper dere likte det. Altså, det ble ikke helt som jeg hadde forventet, for det ser ikke sånn kjempe ekte ut, men altså, det er bedre enn ingenting, ikke sant? Og det ser ut som at noen liksom har tatt og scratchet deg i øyet og tegnet litt lenger opp, men så jeg håper virkelig dere likte den her Halloween-looken. Dette er min siste Halloween-sminkevideo, så jeg håper dere likte den. Gjerne inn en thumbs up hvis dere har likt de to jeg har lagd, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!